er vi inne i årshjulløsninga og skal se på hvordan vi oppretter maler som våre idrettslag eller særkretser eller andre kan bruke. Jeg har logget meg inn på årshjulet.nif.no og ser at jeg har tilgang til å opprette en mal, fordi at oppe til høyre så står det administrer maler. Så, jeg trykker på den, og kommer da til en side der det står administrer maler. Her ville jeg jo fått opp malene som jeg allerede har laget. I mitt tilfelle så er det kun den knappen her, opprett ny mal. Så, skal du opprette en ny mal, så trykker du på det. Da kommer jeg til en side som ser veldig lik ut som den siden der vi opprettet et helt vanlig årshjul. Men her er det altså en mal vi opprettet, så blant annet den lenka her, den vil jo ikke fungere. Men vi må starte med å gi årshjulemalen et navn. Festmal, årshjul heter min. Deretter kan det være fint å legge inn en beskrivelse. Og velger du kategorien her. Og så er det bare å starte og opprette de ulike oppgavene som vi mener skal ligge i malen. Så jeg trykker meg til januar. Legg til en oppgave. Legg inn her. Ta trener. Alle trenere får info om trenerattesten. Og det som kan være fint å vite er at inne i malløsningen så ligger her en hengelås. Dersom jeg trykker på den, så får ikke de som skal bruke den malen her mulighet til å ta vekk den oppgaven. Den vil da ligge her fast. Og sånn er det videre. Man lagrer oppgaver, trykker, legger til oppgaven man skal, trykker seg videre i årshjulet, og legger til de ulike oppgavene. Og så så vi inne på innstillinger at her er det en knapp som heter publiser. Heller over spørsmålstegnet så ser du at for at en mal skal synes for klubber, må malen være publisert. Så vi trykker på den, og bekrefter at vi ønsker å publisere den.